Hva skjer den første uka i studiestart på UiO? Studiestarten i år på UiO vil være annerledes pga. korona. Men alle nye studenter vil få faddergruppe, og alle skal kunne få mulighet til å møtes fysisk i august på UiO. Det vil både være fysiske og digitale arrangement som skal ta imot deg som student. Vil det være faglig undervisning den første uka i studiestarten? Nei, men det vil være viktig informasjonsmøte som du må delta på, i tillegg til artige arrangement. Masse lykke til med studiestart!